Hei! Jeg heter Eskil Skjeldal og arbeider ved Nasjonalt senter for erfaringskompetanse innen psykisk helse. Jeg har vært redaktør for boken Kritiske perspektiver på brukermedvirkning, som kom ut i februar i år. I dette foredraget skal jeg snakke om noen av de grepene vi har tatt i denne boken. Senteret som jeg arbeider på har stått tett på feltet i 15 år, og i de årene så har vi registrert ulike dilemmaer knyttet til brukermedvirkning. Dilemmaer som jeg ønsket å systematisere i denne boken. I senterets historie så har vi på forskjellige måter jobbet med begreper som erfaringskunnskap, erfaringskompetanse og brukermedvirkning. Vi står mellom brukerorganisasjoner og tjenestene, mellom forskere, behandlere, politikere og enkeltbrukere. Og når vi står mellom alle disse aktørene, så skal vi samle, systematisere og formidle bruker- og pårørende erfaringer. Og vi er spesielt satt til å få fatt i kunnskapen som kommer fra disse erfaringene. Og det innebærer litt forskjellige ting. Det kan innebære å stå i tett kontakt med enkeltmenneskers fortellinger. Men det kan også innebære at vi må forstå hvordan kunnskap blir til. Vitenskapsteoretisk. Og dette er et stort mandat som vi baler med hver dag. Vi var historisk sett delaktige i å jobbe frem den yrkesgruppen som nå ofte kalles erfaringskonsulenter. Vi spør og utforsker hvordan tjenestemottakerne på psykisk helse- og rusfeltet kan få best mulig tilbud og bli tatt på alvor med sin brukererfaring. Vi har publisert hefter med kunnskap fra feltet, og nå var tiden moden for en ny antologi. Den forrige antologien, Levd liv, ble gitt ut i forbindelse med senterets 10-årsjubileum. I denne boken så har vi bidrag fra brukere, pårørende, forskere og behandlere. Skjønnlitterære tekster spiller en viktig rolle i denne antologien, og slik ønsket vi å hente ny kunnskap fra nye områder som tradisjonelt sett ikke har spilt en sentral rolle på feltet. Men i dag skal jeg altså snakke om den siste boken vår, Kritiske perspektiver på brukermedvirkning. Jeg skal først si litt generelt om hvorfor vi ønsket å lage denne boken. Så skal jeg si noe om hvilke kunnskapshull vi sitter igjen med etter at vi har laget boken. Og så skal jeg gi en kort innføring i de ulike kapitlene helt til slutt. Vi har altså en rekke år bak oss her på senteret, der vi har følt at det er på tide å trykke på pauseknappen og analysere det vi ser når vi ser på alt det som kalles brukermedvirkning. Det er viktig å si at mye brukermedvirkning går av seg selv, rundt omkring i de mange kontaktpunktene mellom behandlere og brukere, og mye brukermedvirkning fungerer helt fint. Det er viktig å si. Men det er altså ikke det som fungerer som er tema i denne boken. For vi har også sett at brukermedvirkningstiltak kan gå for fort, og at det ikke er tilstrekkelig rom for kritisk tenkning. Vi har sett at brukermedvirkningstiltak kan gå på formell etterligning, uten at de ulike instansene går grundig nok til verks for å virkelig undersøke om de ulike brukermedvirkningstiltakene fungerer og er i tråd med målene. Vi har tenkt at deler av brukermedvirkningen nå har blitt for uproblematisk, og at vi må følge Michel Foucault sitt ord om hva kritikk er. To make harder those acts which are now too easy. Det var utgangspunktet for denne boken, å etablere et rammeverk for konstruktiv kritikk av brukermedvirkning. Ikke for å rive ned, men for å analysere hva som må bli bedre, slik at brukermedvirkningen kan bli mer presis. For hva kan rommes i ordet brukermedvirkning?
Hvis vi fokuserer på selve praksisen, så vel brukermedvirkning tiltak der brukeren involveres aktivt i samarbeid når tjenester og tilbud skal utformes, drives, evalueres og forskes på. I boka så ikke et spørsmål om et ja eller nei til brukermedvirkning, men om hvordan. Hvordan får vi bedre og mer presis brukermedvirkning, slik at dette kommer enkeltbrukeren til gode? Altså slik at enkeltbrukeren har en reell innflytelse. For ingen liker å bli tatt med på liksom. Og brukermedvirkning et komplekst område med flere nivåer. Det ikke bare en sak mellom brukeren og hans eller hennes behandler. Det flere nivåer, både på system, tjeneste og individnivå. Og disse mange aktørene gir oss like mange aktører som bør samarbeide på best mulig måte. Og hvordan skal disse aktørene som involvert i brukermedvirkning på psykisk helse og rus samarbeide om veien videre dersom målet mer presis eller bedre brukermedvirkning? Hvordan kan alle som samarbeider med brukere få til dette på best mulig måte? Og med best mulig så mener jeg en måte der brukeren får reell innflytelse, og der samarbeidet bidrar til tjenester, forskning og kunnskap som i størst mulig grad treffer brukerens behov. Og hvis brukermedvirkningen ikke fungerer godt nok, fra hvilket ståsted kan kritikk av brukermedvirkning og brukerkunnskap bedrives? Hvor skal vi stå? Hva skal grunnmuren for en slik kritikk være? Må kritikken komme innenifra? Debatten, altså ikke praksisen, men debatten om brukermedvirkning en identitetspolitisk umulighet, kanskje? Brukermedvirkning et felt med svært høye idealer, og ofte idealer gode rettesnorer. Men idealer må ikke forveksles med virkeligheten. God vilje viktig, men ikke tilstrekkelig for å få helsetjenester med optimal brukermedvirkning. Dessuten må virkemidlene stemme overens med formålet. Og hvis brukermedvirkningen skal bli bedre for de som brukermedvirkningen ment å treffe, altså brukerne, så det nødvendig med mer kunnskap om brukermedvirkningstiltak og strukturer der brukermedvirkningen diskuteres, defineres og bestemmes. Dette kan være tiltak og strukturer som det kanskje unison enighet om i dag, men som vi ikke vet om målrettede og presise nok. Og jeg tenker da på særlig tre kjerneområder av disse brukermedvirkningstiltakene. Og det brukerrepresentasjon, brukeransettelser og medforskning. Og hvis vi skal vurdere om noe målrettet og effektivt på disse tre områdene, så må de som involvert i prosessen bli enige om hvilke kriterier som skal brukes i vurderingen, og hvem som skal få det avgjørende ordet ved uenighet. Det kan synes vanskelig å enes om hvilke kriterier som skal brukes i vurdering av brukermedvirkningspraksiser, som for eksempel brukerråd, evaluering av tjenester og andre tiltak. Aktørene forskjellige, som brukere, pårørende, helsebyråkrater, forskere, fagfolk, ledere i helsetjenesten, erfaringskonsulenter, brukerorganisasjoner, politikere og andre kan ha meninger om brukermedvirkningen. Og vårt senter, vi har ikke en oppskrift på hvordan vi skal bli enige om hvordan brukermedvirkningstiltak skal evalueres, eller hvilke kriterier som disse tiltakene skal vurderes etter. Men ett kriterium bør imidlertid veie tungt. At brukerne mener tiltakene som diskuteres gir dem reell innflytelse. Og etter å ha samarbeidet med ulike forskere fra ulike forskningsmiljøer, om den boken vi snakker om i dag, så har vi dannet oss en bedre oversikt over hvilke problemstillinger og dilemmaer som bør følges opp, slik at brukermedvirkningen kan bli mer presis. Vi må huske på en ting. Brukermedvirkning ikke et grep for at hverken ledere, medforskere eller erfaringskonsulenter
først og fremst skal få en meningsfull hverdag. Brukermedvirkningen skal ikke først og fremst gjøre forskerne, behandlerne eller lederne fornøyde. Brukermedvirkningen skal ikke først og fremst gjøre erfaringskonsulentene, brukerorganisasjonene eller medforskerne fornøyde. Brukermedvirkning er et tiltak som skal gjøre den enkelte bruker fornøyd. Da er jo brukerne selv som må avgjøre om brukermedvirkningen er god nok. Og dette er vanskelig. Brukere er like forskjellige som mennesker er forskjellige. Og hvordan skal aktørene vurdere hvilke brukere som skal høres best? Hvordan kan brukernes erfaringer på best mulig måte bidra til utviklingen av bedre tjenester og en styrking av kunnskapsgrunnlaget? Hvordan skal vi måle effekt av brukermedvirkning? Hvordan tas avgjørelsene når brukermedvirkning er tema? Den nye boken inneholder mange spørsmål knyttet til kritikk av former for brukermedvirkning som har festet seg. Men hvorfor så mange spørsmål og så få svar? Det handler nettopp om manglende kunnskap. Det er for lite kunnskap om hvordan vi kan sørge for god og hensiktsmessig brukermedvirkning. Det er ikke gjort mye forskning på om de ulike brukermedvirkningstiltakene på rus og psykisk helse fungerer slik de var ment å fungere. Vi trenger mer kunnskap om evaluering av de ulike tiltakene i tjenestene. Og det finnes heller ikke en stor pott av systematisert kunnskap om hvordan kritikk av brukermedvirkningen kan utføres. Vi vet ikke nok. Men vi vet at både tjenestene, forskerne og fagfolk, og også brukere, har gode og dårlige erfaringer med brukermedvirkningstiltak som har festet seg. Og kunnskapsbehovet, det er stort. Det er vanskelig å finne ny kunnskap uten å tenke kritisk. Brukermedvirkning er et felt som har utbredt seg relativt raskt og med lite kritisk refleksjon. Kanskje som en konsekvens av at det historisk sett har vært alt for lite brukermedvirkning i tjenestene på feltet. Vårt senter opplever at det er bred enighet om at det er viktig å styrke brukermedvirkningen. Men vi har også opplevd at det er mindre tiltakslyst til å etablere et kritisk rammeverk for å vurdere de ulike brukermedvirkningspraksisene. Manglende kunnskap om noe, det kan komme av at for få spørsmål har blitt stilt. Og det kan være én mulig årsak til at vi sitter igjen med for lite kunnskap om tiltak og prosesser som er gjennomført de siste 10-20 årene. Og derfor ble dette en bok med mange spørsmål. Vi må vise måtehold på vår egen uvitenhets vegne. Da ble spørsmålstegnet et viktig tegn. Men etter å nå ha arbeidet tett med denne boken i halvannet år, så er det mulig å skissere noen sentrale områder og problemstillinger der det trengs mer kunnskap. Og dette her er områder der vi ser at det trengs mer refleksjon og grundigere vurderinger om dilemmaer og utfordringer. Her er fem temaer eller områder som vi mener bør prioriteres fremover dersom brukermedvirkningen skal bli mer presis. For det første, ordene erfaringskunnskap, erfaringskompetanse, brukerkunnskap. Det er flere ulike bruk av dette ordet. Og hvis vi stiller spørsmål om hva er det? Hva inneholder ordet erfaringskompetanse? Så kan vi stille to spørsmål. Hva mener brukerne selv at dette er? Og hva mener de som eventuelt ikke har denne erfaringskunnskapen eller erfaringskompetansen at dette er? Så det første punktet er erfaringskunnskap eller erfaringskompetanse eller brukerkunnskap. Hva er det? Og hvordan tolker de som har det og de som ikke har det, hva det er for noe? Det andre, det er brukerrepresentasjon. Hvordan foregår utvelgelsen og selve representasjonen? Hvem blir representanter? Er det noen likheter? Er det noen
fellestrekk. Det tredje punktet profesjonaliseringen av brukerperspektivet. Hva vinner vi på å profesjonalisere brukerperspektivet? Hva går tapt ved å profesjonalisere brukerperspektivet? Det fjerde ansettelser av medarbeidere med brukererfaring. Bør det etableres en egen utdannelse? Bør vi være forberedt på ny profesjonskamp mellom erfaringskonsulenter som kanskje har erfaringskompetanseskole med vekttall og studiepoeng, som kanskje kan da ta jobben fra en erfaringskonsulent som kun har sine egne erfaringer? Må vi være forberedt på en profesjonskamp mellom fagerfaringskompetanse og erfaringskompetanse? Hva bør lønnen være? Hva bør stillingsbeskrivelsene inneholde? Og hvordan fortolker erfaringskonsulentene selv dilemmaer knyttet til lojalitet? Dette at de både skal arbeide og være arbeidstaker i en organisasjon, men samtidig også være kritisk til fagutviklingen og praksisen på stedet. Det femte medforskerrollen. Det et metodegrep. Gir det metodegrepet ny og nyttigere kunnskap? Er det kanskje andre og bedre måter å nyttiggjøre seg brukernes kunnskap på? De som ønsker å lese mer om disse fem temaområdene, de kan lese en artikkel som ligger ute på vår hjemmeside. Den heter «Behov for mer kunnskap om brukermedvirkning», og der har jeg prøvd å utarbeide litt mer svar på de spørsmålene knyttet til disse fem temaområdene. Nå skal jeg kort gå gjennom de fire delene med til sammen 10 kapitler i denne boken, slik at du kan få en oversikt over innholdet. I del 1 så går vi gjennom grunnlaget for brukermedvirkning. Og jeg ønsket meg et historisk blikk på brukermedvirkningens historie i Norge, på motiver og ideologier og sentrale aktører som har drevet utviklingen framover. I kapittel 1 så retter Kari Tove Elvbakken og Kirsti Malterud oppmerksomheten mot brukermedvirkningens historie og politikk i Norge. Forfatteren identifiserer 4 perioder og ønsker å delta i refleksjonen om utprøving og erfaring av ulike former for brukermedvirkning i særlig forskningen. Og dette gjør de da med historien om brukermedvirkning i helsetjenesten som bakteppe. Jeg mente også vi trengte en vitenskapsteoretisk gjennomgang av konseptet erfaringskunnskap. Et relativt nytt og kanskje noen vil si underlig ord, for finnes det egentlig noe kunnskap uten den menneskelige erfaring? I kapittel 2 undersøker Åge Vifstad erfaringskunnskapens forutsetninger. Her skisserer han elementære vilkår for all kunnskap, der etterprøvbarhet, tilgjengelighet og saklighet står sentralt. Vifstad posisjonerer konseptet erfaring ut fra 3 ulike måter å forstå begrepet på, og han argumenterer for at det ikke finnes noen vesentlig forskjell mellom brukerkunnskap og fagkunnskap, eller mellom erfaringskompetansen og andre former for kunnskap. Hvilke strukturer må vi være forberedt på dersom nye kunnskapsområder oppstår? Hvordan går vi mennesker fram når erfaringer skal oversettes og omdannes til kunnskap? Jeg ønsket å få et utenfrablikk på brukerkunnskap som kunnskapsområde. Kunnskap makt, og erfaringskunnskapen må derfor også underlegges maktkritikk. Og i kapittel 3 så undersøker Truls Juritzen epistemologiske og etiske dilemmaer knyttet til begrepene erfaringskunnskap og erfaringskompetanse. Han undersøker dette da særlig på det området hvor erfaringskonsulentene arbeider. Og Juritzen peker på utfordringer ved å gi sårbare lidelseserfaringer status som kompetanse og en egen kunnskapsform.
Og kanskje særlig er dette viktig å tenke på når denne kunnskapen, som beskrives som et taust, men annerledes språk, skal oversettes. Hvis en kunnskap er taus, kan den da oversettes? Hvis den er helt annerledes enn fagutøverens språk, hvilke utfordringer må vi være spesielt oppmerksom på da? Kanskje er ikke polariseringen mellom en mektig profesjonskamp og en mindre mektig erfaringskunnskap den eneste utfordringen. Juridsen peker på to ytterposisjoner som kan framstå like utilnærmelige. På den ene siden de profesjonelles skråsikre, objektive, generaliserende evidens. Og på den andre siden erfaringskonsulentens sterke motmakt i form av den subjektive, individuelle og unike erfaringskompetansen, som fra sin posisjon kanskje kan framstå like skråsikker, uoversettelig og utilnærmelig. I dette skjæringspunktet så håper Truls Juritzen at det er rom for en gjensidig, utforskende og kritisk samtale. I del 2 så dreies artiklene om brukermedvirkning og forskning. Her ønsket jeg å sette brukermedvirkning i forskningen inn i en kunnskapspolitisk og kunnskapssosiologisk sammenheng. En slik form for samproduksjon i forskningen kreves kritisk gjennomgang av hvordan denne kunnskapspraksisen gjennomføres. Det er også nødvendig med en grundig vurdering av hvordan vi skal måle effekt av den kunnskapen som kommer ut i den andre enden. I kapittel 4 så finner vi en kunnskapssosiologisk tilnærming til brukermedvirkning i forskning. Per Korun Solvang og Marte Feiring spør: hvem skal delta i medforskningen, og hvordan skal de delta? Hvordan kan medforskning begrunnes vitenskapsteoretisk eller rent forskningsetisk? Forskning er jo et eget fag. En rekke metodespørsmål må stilles, avklaringer må gjøres. Forskning tar lang tid og har i seg selv et åpent utfall hver gang. Forskning er en virksomhet som krever samfunnets aller lengste utdannelse og læretid. Forskningen går fram i sakte tempo, den krever tålmodighet og evnen til å prøve og feile. Og forskningens kvalitet og legitimitet skal være nært knyttet til dens autonomi overfor det sosiale feltet som undersøkes. Og det er derfor viktig at forskningen kan levere data som ikke er aktivt eller systematisk påvirket av andre aktører som har spesifikke politiske interesser knyttet til resultatene. Det skriver Solvang og Feiring i denne artikkelen. I kapittel 5 undersøker Kirsti Malterud og Kari Tove Elbakken idealer, realiteter og utfordringer ved medforskning. Og dette gjør de ved hjelp av en systematisk litteraturgjennomgang av 1451 vitenskapelige publikasjoner fra helseforskningsprosjekter der medforskere har deltatt. Idealene på medforskningsfronten er likestilling mellom akademikere og brukere i selve forskningsprosjektet. Men er denne likestillingen virkelig mulig, gitt de forskjellige utgangspunktene, der den ene har årelang utdannelse og erfaring på å forske, mens den andre kanskje ikke har så mye mer enn noen kurs i forskningsmetode? Hvordan kan da brukernes erfaringskompetanse få en plass i forskningen, slik at deres erfaringskompetanse kan bidra til en optimal kunnskapsgevinst? Gir medforskningen best resultater for de som er medforskere ved at de føler seg inkludert og ivaretatt? Eller gir medforskningen faktisk bedre kunnskap? Gir medforskningen garanti for ny og nyttig kunnskap? Elbakken og Malterud konkluderer med at dersom medforskning skal bidra til høyere kvalitet i helseforskningen, er det behov for en grundig revurdering av oppdrag, roller og arenaer for opplæring og deltakelse. Del 3 handler om brukermedvirkning og brukeransettelser. Det er jo et av de fenomenene som vi vet brukes for nettopp å øke brukermedvirkningen i tjenestene, altså ansette brukere i stillinger på feltet.
Tone Alm Andreassen gir oss i kapittel 6 en refleksjon over hva som skjer når brukerstemmen profesjonaliseres. Hun analyserer brukeransettelsene på feltet, der de kan plasseres i spennet mellom sivilsamfunnet på den ene siden og arbeidsmarkedslogikken på den andre siden. Hun skriver om den krevende posisjonen erfaringskonsulenter ofte står i. De skal være kritiske til det systemet de faktisk jobber i. Det blir fort dobbelt lojalitet, dobbelt mandat. Og mange i denne yrkesgruppen forteller også om lojalitetskonflikter. Brukerperspektiv, brukerrettigheter, blir fort gjort til et ansvar for brukerrepresentantene, selv om det opplagt også burde høre hjemme hos profesjonene selv, som Alm Andreassen skriver. Forfatteren av kapittel 7 valgte anonymitet for å holde fokus på saken, og ikke på arbeidsgivers eller egen identitet. Forfatteren forteller hvordan det har vært utfordrende å være del av erfaringskonsulentenes inntog på tjenestene på rus- og psykisk helsefeltet. For der har det vært både helsepolitiske, profesjonsrelaterte og brukerorganisatoriske interesser som kjemper om hverandre sine kamper. Og erfaringskonsulentprofesjonen er i en rivende utvikling, både faglig og i antall stillinger. Og hvis disse stillingene skal føre til mer og bedre brukervennlige tjenester, så er det viktig å lytte til de signalene fra de som har eller har hatt disse stillingene, når de nettopp reflekterer kritisk over forhold som ikke fungerer godt nok. Og det er, hvis vi skal tro den anonyme forfatteren av dette kapitlet, ganske mye som trenger avklaring, forventninger, lønn, stillingsinstruks, arbeidsoppgaver og så videre. Og et sitat fra forfatteren er kanskje illustrerende. Vedkommende sier: «Jeg som stort sett alltid hadde sovet mye og godt, ble liggende våken om nettene. Jeg kjempet for min egen verdighet, og det gikk til slutt på helsa løs. Da jeg etter 3 år gikk ut i sykemelding, var det akkurat avklart hvem som skulle ha personalansvaret for meg. Men jeg hadde fortsatt ingen stillingsbeskrivelse.» I kapittel 8 får vi et kapittel der brukermedvirkning legges under økonomisk analyse. Ansetter man folk med erfaringskompetanse som kvalifikasjon, må disse ikke drive på med oppgaver som ellers ivaretas av andre. De må jobbe komplementært. Og i kapittel 8 så peker Solveig Osborg Ose på en mulig kollisjon her, mellom for eksempel erfaringskonsulenter og frivillige organisasjoner og brukerorganisasjoner. Osborg Ose undersøker hvordan vi kan vurdere om det er lønnsomt for samfunnet å ansette personer med brukererfaring i tjenestene. Hun etablerer et teoretisk rammeverk for en samfunnsøkonomisk vurdering av lønnsomhet, og gir et kritisk perspektiv på brukeransettelser som vi sjelden hører om. Er brukeransettelser mer eller mindre lønnsomt for samfunnet? Det er også et viktig spørsmål å stille knyttet til helseøkonomi. Hun undersøker også at det trengs mer forskning, ikke overraskende kanskje, for å dokumentere samfunnsøkonomiske konsekvenser av denne typen ansettelser. Da er vi fremme ved bokens siste del, del 4. Der gjennomgår vi statens forståelse av brukermedvirkning. Altså brukermedvirkning og statlig styring av tjenestene. I kapittel 9 har Trond Orre lest seg gjennom Helsedirektoratets pakkeforløp for psykisk helse. Han undersøker om disse pakkeforløpene holder løftene om at de skal sikre brukermedvirkning i psykisk helsevern. For er det mulig, spør Orre, å forene på den ene siden standardiserte pakkeforløp og på den andre siden individuell tilpasning? Orre sier at her kommer fort brukermedvirkningen i skvis. Pakkeforløpene kan virke demokratiserende hvis foreslåtte tilbakemeldingsverktøy blir tatt i bruk. Alt i alt så er Orre betinget positiv etter analysene, og argumenterer for at Helsedirektoratet langt på vei har lykkes med å kreve at helsetjenesten forplikter seg på medvirkning fra den den gjelder.
I det siste kapittelet i boken skriver Tor-Johan Ekeland om det han kaller brukermedvirkningens trojanske karakter. At det på utsiden ser ut som en ting, mens det egentlig rommer et helt annet anliggende. At begrepet fra utsiden ser ut til å fremme brukernes interesser, men det egentlig gir legitimitet til styringsmodeller som svekker brukerens selvstendighet. Ekeland anlegger et relasjonelt perspektiv på brukermedvirkning, og han vil gjerne vise hvordan nyliberalismens moderniseringsprosjekt omformer relasjonen mellom behandler og tjenestemottaker. Dette at pasienten har gått fra å være medborger og bruker til å bli en kunde. Og hva slags type hjelpere trenger vi? Lydige og kompetente fagfolk som behersker de rette manualene og de evidensbaserte metodene? Eller skal vi lytte til brukere som ofte understreker at hjelperen som person er det viktigste i en recovery-prosess? God lesning, og takk for meg. Vi håper på kritiske drøftinger, også av bokens oppspill til diskusjonen.